Ja, da har vi kommet til kroneverdi. Kroneverdi, det er et tall som forteller oss noe om hva en krone i dag er verdt sammenlignet med en krone i basisåret. Og basisåret, det er fortsatt 1998. Og i 1998 så sier vi at kroneverdien var 1. Vi vet at når prisene stiger, da blir kroneverdien mindre. En krone i 1950 var mer verdt enn en krone i dag. Vi fikk mer for en krone i 1950 enn det vi får for en krone i dag. Det er noe vi erfarer alle sammen. Og dette her kan vi regne på. Når kroneverdien henger nøye sammen med konsumprisindeksen som vi har snakket om tidligere. Det har seg sånn at når konsumprisindeksen øker, da synker kroneverdien. Det at konsumprisindeksen øker, det er jo, som vi har snakket om før, et tegn på at prisene på varer øker, og da må kroneverdien synke. Hvis prisene øker, så får vi mindre. Så blir det dyrere for oss, og pengene våre blir mindre verdt. Når vi skal regne med det her, for å finne kroneverdien, så bruker vi indekser, sånn som vi er vant til. For å finne kroneverdien, så tar vi 100 og deler på konsumprisindeksen for det året som vi er interessert i. Vi kan også snu om på denne formelen, sånn at vi kan finne konsumprisindeksen ved å ta 100 og dele på kroneverdien i det aktuelle året. Jeg skal vise det her med et par eksempler. Først så skal vi se på hvordan vi kan finne kroneverdi. I 2004 da var konsumprisindeksen 113,3. Og vår oppgave er å finne kroneverdien dette året. Da gjør vi sånn som vi så nettopp. Kroneverdien finner vi ved å ta 100 og dele på konsumprisindeksen. Så da skriver vi 100, dele på konsumprisindeksen. Og når vi regner ut det, så finner vi at kroneverdien i... Kroneverdien i... 2004 var 0,88. Da skal vi se på et eksempel til. Vi skal bruke kroneverdien og finne konsumprisindeksen. Og da har vi et eksempel her. I 1950 da var kroneverdien 13,51. Hva var da konsumprisindeksen i 1950? Da gjør vi på samme måte, men denne gangen blir det 100 delt på kroneverdien for å finne indeksen. Så da blir det 100 delt på 13,51. Og da finner vi at konsumprisindeksen i 1950, den var 7,40. Da tror jeg dere er klare for å regne med kroneverdi og konsumprisindeks på egen hånd. Lykke til!